Vi er i gang med festival Sommerstemmene. Fortell litt om hvordan det har vært. Kristent Nettverk sin konferanse Lys og Salt har gått veldig bra så langt. Vi er svært godt fornøyd med oppmøtet. Vi har hatt 1100 mennesker påmeldt og rundt 70 besøkende på kveldstid. Så det har vært veldig kjekt. Og dere har opplevd økning, forstår jeg? 20% økning fra i fjor, og vi tror det at det skal bare vokse. Fortell litt hva som skjer her i løpet av uka da. Vi har jo alle generasjoner til stede under Lys og Salt, og det synes vi er fantastisk moro. Fra de aller, aller minste til de største. Og så har vi aktiviteter da gjennom hele dagen for alle aldre. Vi har et forholdsvis stort barneopplegg som begynner etter vi har prist Gud sammen fra klokka 10 til 10:30. Og så går alle til sitt, og da har ungdommene sitt møte. Barna har sine møter inndelt i aldersgrupper. Og så får vi undervisning for unge voksne og voksne. Så det fungerer utrolig bra. Og så har vi kveldsmøte og mye aktiviteter på dagtid. Så ja, i det hele tatt, det er full rulle fra morgen til kveld. Hva syns du om stevnet så langt? Stevnet har vært en stor fest for oss med masse folk i alle aldre. Og god stemning og veldig gode møter. Mange har møtt Jesus for første gang. Noen har fått fornyet forhold til Jesus, og flere har blitt døpt i vann og Hellig Ånd. Så det har vært en festreise egentlig for oss alle sammen. For de som ikke kjenner til Kristent Nettverk, fortell litt om dere. Bakgrunnen vår er at vi ønsker å formidle evangeliet om Jesus til folk. Og det gjelder både i Norge og misjon i verden, så vi har et arbeid både i Norge og langt utover Norges grenser. Filippinene, Vietnam og India, Nepal. Så vi jobber for å forkynne evangeliet, og så har vi et fokus på menigheten for Gud. Og at Jesus bygger sin menighet, og at han ønsker at menigheten skal ha et redskap for å nå mennesker, og folk skal få erfare Jesus. Og hvor mange menigheter er det i nettverket deres? Det er ca. 22 stykker i Norge. Fra Kirkenes i nord til Kristiansand i sør. Ja. Så det er godt spredt. Han har matpakken sin. Det er 5 brød og 2 fisker. Men hva er det til så mange? Har det vært noe spesielt fokus under dette sommerstevnet? Vi har hatt fokus på å være en menighet som Gud kan bruke. Og en menighet for Gud. Og vi tror at menigheten er det redskapet som Gud bruker for at folk skal få erfare Jesus. Så vi sier ikke, se ikke på oss, se på Jesus. Vi sier, kom og se og møte oss, kom og treffe oss. For gjennom det så kan vi få møte Jesus. Både gjennom ord og gjennom at vi bryr oss, gjennom barmhjertighet, gjennom kjærlighet, gjennom omsorg og gjennom at evangeliet blir forkynt og at mennesker får et levende møte med den oppståtte Kristus. Thank you.